Jo, jeg tenkte det var en litt annen, det var en annen kropp som var på start i dag, og jeg følte at det var litt mer futt i føtten. Så jeg veldig godt fornøyd med rennet i dag, altså. Ja, tror du det skal gi sammenlagt? Hvor fornøyd er du med det? Nei, jeg er kjempefornøyd med tredjeplassen. Det, jeg hadde som mål å komme topp fem, og nå kom jeg på pallen, og det er vel den mest jevne toren jeg en gang har gått, så jeg må si meg veldig godt fornøyd med det. Har du en drøm om å vinne? Hvor, jeg visste jo at det kunne bli veldig hardt. Jeg vet at sprinten er til mye fordel, og Marit og Justine har vist vanvittig god form gjennom hele toren. Du må være på palen på kort eneste renn, og da er det bare å ta til seg hatten, noe mer bære. Tror du det er mulighet til å vinne Tour de Ski i fremtiden? Ja, det er muligheter for det, men han må være med litt mer på de kortere rennene, og han må ha litt flaks med seg, og ja, for min del så var jeg litt uheldig i tåplakk når jeg startet så lenge bak og måtte gå mye for meg selv og tappe en del der, men sånn er sporten. Hva skal du gjøre de neste dagene? Ah, da skal jeg slappe av. Hva så Monsterbakken i år i forhold til fjor når du gikk et kanonløp? Jo, det synes jeg gikk veldig bra i starten i år. Det var kanskje litt lenger på stadion, men sånn i selve bakken så var jeg kanskje hakket kvassar i fjor. Jeg tror jeg brukte litt mye, jeg var litt veldig giret på starten og veldig ivrig på at de ikke skulle ta opp meg bak. Så, men ja, ellers er jeg veldig godt fornøyd. Når du vet at de ikke tar det igjen, er det da vanskelig å motivere seg for å gi absolutt alt opp den bakken her? Ja, for min del så hadde jeg bestemt meg at den tredjeplassen her skulle være min i dag, og da jeg tør seg ikke å begynne å gi på noe vanvittig ned i bakken, og så gå på meg syre, og at det ikke kom meg opp, så jeg måtte bare disponere løpet mitt, og ja, jeg visste at de kom jo en klinge bak herfra, og de går fort om også, hvis de kan hjelpes opp, så for meg så var det bare viktig å gå et jevnt renn i dag. Men du er en av de fortsatt denne etappen her, det er gøy å gå. Ja, det er motbakker, og det går oppover, vet du. Men kan man sammenlignes med andre skirenn, eller er det helt? Nei, det er jo et spesielt renn, det er jo det, men sånn i starten så er det jo vanlig, det går jo mye, mye flatt, og ja, så går vi jo 1,5 kilometer på stadion nå, så ja. Matte sier at det virker som du aldri kommer til toppen når du går der. Nei, det var en ærlig drømme, ja. Jeg synes det gikk mer opp i år enn det jeg gjorde i fjor. Jeg synes det var mer svinger, så jeg vet ikke om man har gjort om løypa litt. Har du også gitt riktig matchpuls på den morgenen? Ja, 188. Hvor mye gikk jeg på? Nei, jeg så de bildene jeg så var det vel maks 94, men at du så jo ikke hele tiden da. 94? Prosent, ja. Ja, prosent, ja. Ja, ja. 180 kanskje på den meste. Ja, ok. Ja, det kan jeg si, for jeg er ca. 188 i maks. Ja. Jeg tror du var på 94% på den meste. Ja. Når du kom inn i bakken, så lå du jo nede på 88%. Ja, det gikk ikke så fort, sånn. Det var ganske sånn, ja. Men du, sånn fremover, er det fullt mulig?